Hei, så I dag så skal vi snakke litt om forskjellige frukter og plassere de på en liste ut ifra hva som mine personlige favoritter. Som du kan se så det ganske så mange å velge fra her. Jeg har ikke smakt på alle av de, og det kommer vi til å finne ut av ettersom jeg går igjennom lista her. Men jeg skal I hvert fall gå igjennom etter mitt beste evne og plassere de der hvor det gir mest mening for meg. Og så får vi bare se hvor mange som havner I lista nederst, raden nederst, hvilke jeg da ikke har smakt. Så det finner vi ut av. Det ikke alle jeg husker navnet på, men vi får nesten bare gå igjennom, og så finner vi ut. Så vi starter enkelt. Det en ting alle har smakt på, og som også en av mine garantert høyeste. Jeg setter den faktisk I A for nå. Jeg kan vurdere å sette den opp til S, egentlig. Men for nå så setter vi den bare høyt I A, og så finner vi ut hva vi gjør med den senere. Det samme gjelder egentlig bananer. Jeg tror jeg liker grønt eple bedre enn banan, men banan definitivt høyt oppe, det også. Rødt eple ikke like høyt for meg. Det definitivt godt, men jeg mer glad I hvor syrlig og knasende grønt eple I forhold til rødt eple. Jeg generelt ikke veldig glad I ting som søtt, så da får det nesten bli raden under for nå, B. Aprikos, det husker jeg dessverre ikke hvordan smaker. Det veldig, veldig, veldig lenge siden jeg har smakt aprikos. Så jeg kan egentlig vurdere å sette den I at jeg har aldri hatt dette, men det bare fordi jeg ikke husker smaken. Hvis jeg går ut ifra hva jeg husker, så tror jeg egentlig jeg ville plassert den I B, men siden jeg ikke husker hva den smaker som, plasserer vi den der, så det trygt. Avokado, det visste jeg ikke at var en frukt I det hele tatt. Men siden den på lista her, så får vi nesten bare kjøre på med den, og det blir min første S. Fordi jeg egentlig veldig glad I avokado. Ikke å spise den bare rent. Da blir det vanligvis egentlig heller på brødskive, for eksempel. Taco. Generelt wraps. Kanskje på hamburger. Fullt mulig. Det har jeg ikke prøvd, tror jeg, men avokado fungerer på alt. Bjørnebær. Bjørnebær husker jeg OK smaken av. Jeg synes det egentlig et veldig godt bær også. Jeg lurer på om jeg har lyst til å plassere den her rundt B. Tror jeg blir, ja, jeg legger den der for nå. Blackcurrant. Solbær heter det. Solbær. Jeg føler det cirka det samme for meg. B. Jeg har ikke sånn veldig sterk formening om den, så jeg føler at B en passende plassering for den. Blåbær, den synes jeg litt høyere igjen. Det ikke sånn super favoritt for meg, men jeg tror jeg setter den I A. Kantaloupemelon, tror jeg vi kaller det I norsk. Og der jeg litt mellom om jeg skal plassere den på A, eller om jeg skal ta den på S. Jeg generelt veldig glad I melon. Men jeg vet ikke om jeg ville plassert den over grønt eple. Jo, jeg tror jeg gjør det. Jeg tar den faktisk I S.
Jeg er veldig glad i melon. Den får være i S for nå. Kokosnøtt, den føler jeg også egentlig veldig mange personer kommer til å kanskje legge litt langt nede på lista si. Hvis dere går gjennom den her selv noen gang. For meg så liker jeg veldig godt kokosnøtt. Den er høyere enn banan egentlig. Det er jo litt sterk smak på kokosnøtt, så den tar fort over smaker hvis man legger den i ting. Jeg føler den ligger litt trygt på A. Kirsebær, som det heter på norsk. Kirsebær skrives med K-I-R-S-E, bær. Kirsebær, men det på en måte sies ut høyt, uttales som kirsebær. Den synes jeg er litt høyere enn de andre to. Tror kanskje vi plasserer den... Nei. Faktisk, jeg liker den bedre enn blåbær. Hvis jeg skal være ærlig nå. Tranebær. Det husker ikke jeg helt smaken av. Så... Jeg får nesten sette den her. Jeg har hatt tranebær flere ganger før, men jeg husker ikke smaken, så jeg bare legger den der, så er vi sikker. Daddel. Date er da daddel. Daddel synes jeg egentlig er veldig godt. Kanskje... Ja, jeg føler den burde ligge rundt her, ja. Fordi alle de her liker jeg egentlig bedre. Blåbær synes jeg er akkurat opp på A. Og da føler jeg det ligger nok så greit slik. Dragefrukt, den husker jeg ikke hva smaker. Jo, lite grann. Jeg tror egentlig jeg har lyst til å plassere den rundt B, hvis jeg husker rett. Det er kanskje slik at jeg har lyst til å legge den der, bare fordi jeg ikke husker smaken. Ok, vi kjører det trygt. Vi setter den der. Egentlig så går det an å legge til en. Add row below. Ja, slik. Husker ikke. Så husker ikke. Smaken. Sett den som rosa da. Og den her, I've never had this, gjør vi heller til har ikke smakt. Og da kan de tre ned på husker ikke smaken. Slik. Oi. Går det fint med lista der? Ja. Derfor jeg hadde lyst til å lage en rad til under, er fordi her kommer durian. Jeg har smakt durian før, men bare i noen spesiell type drikke. Så frukten i seg selv, den har jeg faktisk ikke smakt før. Så den har jeg lyst til å legge på, har ikke smakt. Det var durian. Fiken. Fiken i seg selv har jeg faktisk heller ikke smakt på. Jeg har bare smakt det i forskjellige typer drikke og lignende. Stikkelsbær. Oi, der ja. Stikkelsbær, det har jeg heller ikke smakt på, mener jeg. Grapefrukt, det liker jeg faktisk egentlig ganske godt. Når jeg var yngre, så synes jeg den var litt for bitter for meg. Men spesielt
når jeg har blitt litt eldre, litt opp i 20-åra og lignende, så liker jeg den bedre. Og jeg er egentlig litt glad i syrlige ting, så den går kanskje over banan, faktisk. Druer. Her ser vi 2 forskjellige druer. Rød druer og grønne druer, kaller vi de. Ikke hvite. Begge de føler jeg går veldig, veldig høyt for meg. Jeg tror begge 2 skal i S. Ja. Og neste er da kiwi. Den går også veldig, veldig høyt for meg. Når jeg var yngre, så spiste jeg aldri kiwi med skall. Du vet, skallet er det utenpå. Så jeg pleide å skjære den i 2, og så bruke en skje for å spise ut det som var inni. Men så leste jeg etter hvert på nett at det er mange som bare spiser det med skall på. Så i stedet for å skjære det av, så bare skjærer den i 2, og bare spiser den rett som det er. Det synes jeg hørtes veldig rart ut, siden skinnet på den. Skinnet på den. Tenkte litt engelsk. Den har sånn ruglete, nesten sånn håraktig følelse. Så jeg tenkte, det kan jo ikke være noe særlig å spise det egentlig. Men så prøvde jeg, og da gikk det fra å være en veldig slitsom frukt å spise, til å gå veldig, veldig høyt for meg. Så jeg tror faktisk den tar nummer 2-plassen. Sitron. Jeg spiser det aldri sånn helt rent, men sitron passer i så utrolig mye mat, og jeg er veldig glad i syrlig. Så jeg tenker jeg plasserer disse 2 litt sammen. Kanskje forskjellig plass, men jeg vil diskutere begge 2 på en gang. Av de 2, av sitron og lime, så liker jeg sitron bedre. Og jeg liker den egentlig veldig godt. Jeg tror den går opp hit for meg. Lime er litt bitrere og føles ikke like frisk ut i smaken. Så jeg tror den går nederst på S. Fortsatt S. Eller? Vet du hva? Vi plasserer den der i stedet. Den gikk litt ned, for jeg tenkte på kokosnøtt, grønt eple. Jeg liker begge de 2 bedre. Litchi har jeg ikke smakt før. Den ser jo litt spennende ut da, så jeg burde kanskje ha smakt det etter hvert. Mango er også veldig, veldig frisk og god smak. Den går også veldig, veldig høyt for meg. Jeg tenker rundt denne plasseringen. Jeg føler at det rundt mango og type meloner er det som jeg liker veldig, veldig godt av frukt. Veldig, veldig mye vann, hydrerende, litt syrlig, litt smak, ikke for mye på en måte. Nektarin liker jeg også egentlig veldig godt. Det er noe jeg ville vurdert å kanskje sette nederst på S. Det høres ganske korrekt ut, for jeg liker det bedre enn grønt eple. Samtidig så vet jeg ikke om jeg kanskje kunne gjort slik i stedet. Oi. Der. Kanskje den faktisk skal gå øverst på A. Appelsin. Det er kanskje her det blir litt mer kontroversielt hva jeg setter den på. Jeg vet det er veldig mange som er glad i appelsiner. Jeg synes det er helt ok. Litt slitsomt å åpne. Smaken er egentlig veldig god, men så har man de hvite fruktkjøttet, eller hva man skal kalle det.
tror jeg faktisk setter den på C. Papaya husker jeg ikke smaken fra, så får vi plassere den der. Så er det pasjonsfrukt. Jeg har smakt det før, men jeg husker dessverre ikke hva den smaker, så den får gå ned på denne linja. Så er det fersken. Husker jeg litt mer, og den går litt høyere for meg. Men ikke sånn alt for høyt. Jeg tror kanskje den passer litt fint der, på slutten av A. Fordi, vel, jeg liker den veldig godt, men det er alltid noe annet jeg har lyst til å velge hvis jeg skal ha meg noe sånn type frukt. Da vil jeg heller valgt nektarin, eller mango, eller melon. Pære, det spørs også veldig på hva slags pære for min del. Jeg tror faktisk jeg liker det såpass at jeg har lyst til å plassere den øverst på A. Men jeg er litt usikker på. Kanskje vi flytter på ting etterpå. Det var ikke fersken. Er det persimon? Husker jeg ikke navnet på. Jeg må faktisk søke på persimon. Persimon norsk. Kaki. Det husker jeg ikke. Kaki. Persimon. Vet ikke. Ikke smakt. Ananas. Så, det er vel det som veldig, veldig mange land kaller det. Noe type variasjon av ananas. Ananas er nydelig. Den går høyt for min del. Faktisk øverst. Helt øverst. Jeg liker smaken veldig godt. Det er syrlig, og det er litt søtt, og det er veldig mye vann i det, og det er bare nydelig. Og fungerer på mye forskjellig mat, inkludert pizza. Ananas på pizza er godt, og du får ikke lov til å si noe annet. Plomme er neste. Plomme husker jeg ikke... Jo. Høy B føler jeg at det er ganske korrekt der. Jeg kjøper det egentlig aldri. Hadde jeg kjøpt det igjen, så kanskje jeg hadde plassert det høyere. Fordi det er veldig sånn typisk frukt som jeg liker godt. Så det får være der for nå. Granateple. Jeg liker smaken veldig godt, men det er så utrolig mye styr å drive og plukke ut de frøa og lignende. Så sett den som en høy B for nå. Pomelo har jeg ikke smakt før, så den får vi nesten bare sette på. Har ikke smakt. Bringebær er kjempegodt. Kanskje favorittbæret mitt, når jeg tenker meg om. Den skal vi sette høyt. Rundt her, tenker jeg. Fordi hvis jeg har lyst til å kjøpe noe type bær, så er det enten bringebær eller jordbær. Ja, det er de to jeg pleier å egentlig gå for når det er noe sånt. Rips. Det er helt ok, egentlig. Jeg liker den syrlige smaken, men det er liksom så lite i de, på en måte. Så jeg bare setter den som en høy B for nå. Oi. Gikk det bra med lista der? Ja. Slik. Stjernefrukt har ikke smakt. Jordbær tror jeg kanskje jeg setter akkurat over bringebær. Det er ikke sånn veldig mye om å gjøre mellom de to. Kunne kanskje plassert den litt lenger opp der, men ikke egentlig.
Da har vi kommet på jordbær, ja. Mandarin. Det er høyere opp enn appelsin for meg. Veldig mye høyere opp. Den tror jeg kanskje jeg setter helt opp hit. Ser egentlig nå at jeg ikke plassert noen i D. Plassert en i C. Og så er det egentlig veldig mye S og A. Men det er fordi frukt er godt, og det er min liste. Så jeg bestemmer. Vannmelon. Nydelig. Langt opp. Kanskje jeg gjør slik, jeg. Den må høyt opp. Honningmelon. Den går også høyt opp for meg. Trolig rundt her, fordi vannmelon er den jeg liker best av de tre melonene. Altså vannmelon, honningmelon, og så er det kantalopemelon, tror jeg det heter. Kantalopemelon, ja. Må se på lista noen sted på siden her også. Jeg liker honningmelon litt bedre enn den. Men det er så nesten helt likt. Asiatisk pære. Asiatisk pære. Jeg husker ikke smaken. Jeg har smakt det et par ganger før. Fordi jeg har kjøpt det når vi har vært på tur i Sverige før. Dessverre, det er så lenge siden, så den får gå i husker ikke smaken for nå. Guava. Jeg har ikke smakt den før, tror jeg. Så da får vi bare plassere den der. Blodappelsin. Jeg har smakt, men jeg husker ikke smaken. Custard apple. Jeg tror det kalles sukkereple på norsk. Sukkereple. Ja, sukkereple. Har ikke smakt. Ananas kirsebær tror jeg dette her er. Ground cherry. Ananas kirsebær. Ja, ananas kirsebær. Ikke smakt før. Kumquat. Ikke smakt før. Morbær. Husker ikke smaken. Veldig mange som er på de to nederste listene nå. Så det ser ut som jeg må ut og prøve litt mer frukt. Rosiner synes jeg er helt ok. Helt ok. Nederst på B. I seg selv så synes jeg smaken er god. Jeg har ikke noe imot de, men jeg er ikke så fan av å ha det i bakevarer, for eksempel. Jackfrukt. Jackfruit. På norsk. Jackfrukt. Ok, ja. Jackfrukt. Så da var det korrekt. Har ikke smakt. Oi, veldig lang liste her nå. Skal se om jeg kan med 2 sekunder her. Sånn. Da kan du se hele lista. Mangostan, rombutan, begge de, ikke smakt. Så er det sur kirsebær. Det synes jeg faktisk er veldig godt. Vi har vanlig kirsebær her oppe. Så er det sur kirsebær. For min del, cirka likt. Og da har vi den siste, hvite rips. Helt ok for min del. Så den går på red currant.
Så, da har vi hele lista mi her. Og som dere ser, mine favoritter er ananas, vannmelon, avokado, kiwi, honningmelon, kantaloupe. Jeg tror egentlig vi bare kaller det kantaloupe, men det er en type melon, det også. Mango, jordbær, bringebær, sitron, mandarin, røde druer og hvite druer er mine topp. Så ja, det var lista for i dag. Da har du sett litt hva jeg synes er toppen av frukt, og så ses vi i neste episode. Ha det bra.